har vi Toro, en Wario med inn. Og jeg vet også at han har en ganske så decent Samus på lur også. Mot Edvin, som er Falcon med inn for det meste. Men han har også en Mark. Ja, Mario, og han har vel en DK også, tror jeg. Mye action på ledge. Bare det er vanskelig å gjøre noe med, altså. Han blir da. Du var med. Kommer du til deg, eller? Ja. Åh, oi, helt smert. En liten drawback. Hjelper alltid. Kjenner du det, da? Vi har noen som har. Ja, nå er det vel vått. Ja, det er andre gang han har på land en dag. Så får jeg en sånn tid. Veldig vanskelig å unngå det. Absolutt. Han har jo... Jeg vet at Toro kan tilfølgelig måte. Ja, han er veldig, veldig flink. Han kommer til å spille bare den, og der er han det riktig. Alle smasher der ute. Ja. Det er så som jeg til alle øvelser. Åh, vi tar vatten. Oi. Gjør du med det, Tek? Ja, det er... Jeg tror ikke han fikk en ting som gikk den ut av bare. Ja, han er veldig flink på å spekke ut av det. Da har vi gang på gang i første når vi spiller. Ja. Det er... Loaded. Fair er det. For Falcon er det vær. Falcon er jo... Skal jo komme tilbake med feedback, da. Absolutt. Oi. Oh, wow. Veldig bra, hele tiden. Det gjør at han er veldig vanskelig på, fordi at han bruker edgen hele tiden. Så må han hoppe vekk ut av meg. Så må jeg få den på mye fremme kjøperinger. Ja, det er veldig. Hun er... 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 Hun er
Wario!